Nei, har du sett? Det er en aprilsnarpakt. Og jeg er stolt over å si at jeg stod bak den. Som tror på den musa. Den kontrakten er søppel. Han hadde sikkert jugekors. Jeg stoler ikke på den musa. Den fæle katta har ingen tro på kontrakten vår. Og du kjenner meg. Jeg er stor fan av å tro. Hei, våkn og lukt på ostekaka. Han planlegger å narre deg, akkurat som han gjør hvert år. På den katta. Hva skjedde med fredsavtalen? Det er for dårlig. Det er helt uverdig. Det er skammelig. Han er rett, vet du. Slipp våpnene nå. Dere har 5 minutter. Så møtes dere her med en forsoningsgave til hverandre. Ja, det var bedre. Nå bytter dere gavene. Jeg ville ikke drukket den hvis jeg var deg. Hvordan vet du at den ikke er sur? Hva skjer? Stoler du ikke på kompisen din? Jeg stoler ikke på den kaka. Det kan være en felle. Du også, Jerry? Så skuffende. Da, flott. På grunn av den katta har du ingenting.